kanskje jeg får øye på ting. Det er liksom godt kamuflert. Se her nå. Se der. Se da. Hva, du skulle lage regn du nå? Ja. Ja, dere har jo vist, hvis det ikke vi kunne det, så kunne du bare slått sånt denne tunnen med vatten, så hadde du fått vatten ut her og... Forstår du? Fire can be removed by water, use a water spell or destroy a water spell to clear the fire. Okay. Her er det under lockpicks. Ja, det er 6 år. Til venstre på dere. Oppå der. Oppi kreit? Oppå kreit. Ja, det er under det. Chest. Under det. Ja. Oh, it's a trap! Vi skal prøve! 20 centimeter var god. Kan du gjøre det du kan, Inga, hvis du vil? Mhm. Ja, du vet ikke her du nå. Det er cool. Eller skal jeg ha en fella her, sier du? Ja, jeg må legge over, ikke sant? Kanskje dere gjør det? Jo, jeg tenkte du kunne lære deg til, men ok, jeg kan gjøre deg. Greit det. Nei, det skjedde jo ingenting. Du gjorde det samtidig. Oh shit. Gå vekk fra dere gutter. Skyt en pil på. Ikke begge to. Få det vekk, det der. Det synes du vi bruker. Skyt en bue, skyt en pil på det der, så du får de vekk. Å nei! Nå kan jeg ta et enkelt der nå. Kom her, ta den enkle jeg gjør her der. Men da, kan vi være ikke rett opp da? Nei, det går ikke. Jo, men det er sikkert bare nok det da. Så går du også og lukker opp den kjesten. Nei, nå får gå du. Nei, Inga, så... Jeg treffer meg da. Du skal bruke lockpicket på den. Ja, ok. Hey! Trap Disarm Toolkit. Det var... Skal jeg lade det, eller du var det, eller? Det er trap. Pass nå. Der var det en fire arrow. Bare arrows? Arrows. Hvis du... Slutter deg litt. Kommer ned i det, skal vi se han. Skal jeg gjøre noe? Prøve å gjøre noe. Og så. Prøver du å disarme. Boom! Hva er det? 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 Jeg vil ikke gå så opp i den kisten, det er ingenting. Det er feil. Ja, greit. Vi må sette fyr her på det her, så de brenner og sånt. Inga? Mhm. Hun kommer. Ja, jeg kommer. Det er ikke så sent, han er. Hun kan ta pilen lengre fra mann, så springer han. Ja, ok. Her vet du. Nærmere du holder til... Summer ut, altså. Det er poison. Ja, men vi skal jo bare til å kikke her. Sett oss litt og... Skjer nå, skal vi se ingenting. Ser du poison-clouden da? Jeg ser vi da. Ok. Nå, kan vi gjøre så. Poison-cloud? Det nytter ikke å gå i akkurat samme segerbord i, for da er det tomt. Skal du sende en firepil? Eller den poison-gassen, hvis du tenner fyr på den, så eksploderer den. Du vil jo si at du Inger må flytte deg. Ok. Jeg tror kanskje kan du sette fyr på meg da. Ja. Oh yes, kan vi være tøyt. Ja, kan vi. Se her, så det er Adventurous Field Guy, volum 9. Må du lese? Det er bare å lese, så leser alle det, tror jeg. Eller alle får det. Ja, så får den. Men du går på kisten, ikke? Ja, det er nøkkel, ikke? Ja, ja, ja. Recipe unlocked.
kulest hadde vært den selv en tull på den bæ. Det var liksom, hva var den effekt da? Nei, jeg har jo ikke prøvd å krafte enda da, i dette spillet, egentlig. Jeg vet ikke hvordan det fungerer. Du må finne deg forskjellige plasser og... Men pocket knife, du kan jo sjekke dere ikke... Jeg kan ikke bo i alle, vet du. Nei, gå med kister, jeg. Det er stor man skal... Du bare sjekker, det er ingen problem. Men hurry up, man. Det er altså... Skal jeg åpne opp her? Ja. Unworked. Pass it! Til det. Dere har gjort dette før, dere liksom? Ja, mange ganger. Det er liksom litt sånn tutorial ting. Så her vet du. Her er poison. Her skal jeg holde meg litt bra. Ja, her er en glenn flinke. Og så skal du ikke røre noen av det jeg har sett. Det har jeg gjort. Ja, hvorfor står den der da? Nei, jeg hadde satt det sånn fint at det var liksom stengt alle ventilene. Og så skulle Glenn gå og kikke hva som var under det tynden, så jeg hadde satt opp på de. Så åpnet opp ventilene igjen. Så, ja. Men, Glenn, hva skjer hvis du skyter bare på det her også egentlig? Forsvinner de, eller kommer det? Prøv å skyte, fire. Jeg skal prøve. Hva var det? En pil eller to til? Se der. Det du kunne gjort, jeg kunne flytte det. Jeg tror ikke de forsvinner, jeg, altså. Det ja. Tror jeg ikke. Sånn, så kan du sette det over ventilen. Ja, jeg løste den, så. Ja, det var mye. Nei, de visste det. De visste det. Du må gjøre uansett. Uansett. Så for å finne... Ja. Jeg mister fikst. Hvor passer det nå? Hvor er det nå? Der var den. Det er mer enn vi skulle gjøre her, kanskje. Sånn, ja. Jeg henter en kist der, tenker jeg. Kist og der. Bare arrows og mer flame arrow. Bare send til meg, for det er bra det. Så har vi mye av forskjellige typer. Det var det jeg skulle gjøre. Jeg skulle sende det. Skal jeg gå første da, eller hva? Hva er det ikke sier nå? Det er sneak over pressing C, ok? C, ja, jeg må oppe og sånt. Det er stein. Det er stein av hele gjengen. Wee, wee, wee. Wee, wee, wee. Det var rolig nå. Og nå skal jeg sende en fireball, eller en Glenn Cannon. Jeg har en fireball, jeg tror jeg. Try igniting the oil. Da skal jeg... Jeg prøver deg, ok? Ja, men du må ut av... Ja, ok, pass. Ja. Nei, de døde ikke, da. Fight. Før har de døde. Ja, for da har jeg brukt denne. Ja, men det er jo akkurat det samme. Du skal ikke neite denne... Nå hiver den du nå, da. Nei, kanskje. For nå er vi fight. Så. Jeg er stor, altså. Er det jo en skål? Nei, jeg har ikke action points. Eller ikke min tur, i hvert fall. Ja, sånn. Ja, ja, ja. Sneaking failed. De brenner vel opp snart her, jeg vet ikke hvor mye. Ja, det var en del. Men jeg ser det ikke, jeg er ikke så mye ut heller. Zoomer ut. Hvor er du bare? Jeg står, men jeg ser ikke skjelettninger, det er som litt for langt vekk i forrige. Ja, men du kan jo bare holde deg hvor som helst. Ja, hallo, så lykkelig. Nå ser jeg, det er to stykker av dere, stemmer det? Ja. Der, kom du bort, eller jeg får de down. Ja, skal jeg hvis jeg tar av oss Ring-ram, kan jeg boka den, man tror jeg. Hvis det er kryss, hvor er ikke det da langt? Oi, du må ikke... Ja, ja.
Det er jo fyr og flamme der, ikke det da? Eller da? Fikk litt skade du der. Jo, jeg brenner jo. Ja, du må ikke gå der. Jeg må ta ferie med turen din så du kan hila deg. Ja, jeg må liksom boke opp turen min på det, ja. Jeg klarte å gå ut av flammen. Det er ikke det. Men var det dere som hadde hevet flammen, eller? Nei. Ja, vi skulle liksom drepe det her da. Så nå skal jeg prøve å gjøre det. Jo, for de sto opp noen olje, sant? Og så sette de opp noen, altså. Jeg har ikke nok action point. Så jeg må... gå her. Håper ikke du brenner opp nå, Inger. Du kan hive våterspill og alt sånt, når du... Men... Du er... Det... Jeg har 47 av 71 et eller annet liv, sikkert. Ja, jeg skal hile deg med og slappe av. Kom da. Ja, men... Lutter litt av meg. Det er ikke mer å ta. Hvis de er broken, da er det ingen... Det er meg. Ok. Det er Inger. Det er en glem. Jeg kan til bok. Jeg leser den da. A book of nothing used to read. Ja, det er oppi vasa, så gjør man alt luttast. Jesus. Ikke broken vas, da er det bare broken. Was? Waste. Broken was. Nei, det var en sånn en vanlig vasa da. Ja. Jeg har vært billig i... Klikker du? Ok. Sånn. Ser du hva som skjer nå, Inger? Ja. Nå har vi gått på sånne klikker. Du kan gjøre det du, så du får lære deg. Du går opp der nå. Pressure place can be activated by your own body. Nei, du kan legge ting på. Ok. Det er best legge ting på, kanskje. Ja, da gjør vi det. Legg en ting på den som du står på, Inger. Blinken. Sånn, så åpner det seg her. Broken, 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 broken. Oi. Hva ser du da? Ja, så her må du, en må stå på denne, og så må en gå gjennom, og så må en andre. Så skal Glenn fikse det selv, han. Nei, det er bare god. Videre, så må du gå opp den, Inga. Ja. Så åpner det seg opp her. Nå går vi feil vei, sånn. Sant? Nå er det åpen, kan jeg... Nei! Neida, bare drit, jeg kan gå andre veien, jeg. Nei, se, slutt. Torsk. Sånn. Ja. Da er jeg blinde. Kålbasket. Så nå kommer det en boss her. Pass, her kommer boss. Ja, men da er jeg galt. Da er du ikke galt. Ikke galt fremme nå. Jo. Ja, det er galt fremme. Haha! Who are you? You are you! Foy! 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 Skal jeg ta bossen først eller lærme først? Nei, den først da. Ta det seg nærmest. Tror jeg er nok av bossen jeg har. Ok. Feiler, da. Så faen. Da trenger jeg bare den. Ja. Den må man ha på. Kan jeg ikke angripe den med deg da? Nei. Det er oppvokt opp. Det du kan. Den går litt da. Men det er bra å save action pointet neste gang. Kan du trykke
space. Ok. Så saver du i point. Han vil ikke dette, han. Kan ikke konsentrere oss om bedre enn andre to deler? Nei, drit i deg. Hua! Åh, rett i røve på den ringa. Skal han på igjen for, altså? Hva, jeg skal gi deg en klem? Nei, til meg. Skal jeg ta en dust devil på han? En dust devil? Og vi gjør adle. Det er egentlig noe best å bare gjort sånn til dette. Lite starkere nå. Slå på kjoldet. Nå er den død. Det er alle undet, så Undeads og skjeletter og alt som drit. Skjeletter er jo undead. Ja, men zombier da. Da dreper han da. Kan jeg bare utenomt tanke? Må dreper han. Bare trypper han. Sånt, ja. Takk. Vi ser om det er noe... Old... Nå er noe her når jeg velger fra hva. Det er noe sko, ja. Ikke klart. Nei, men jeg ber alle mine likevel, så jeg tog de. Nei. Jo, de har en vei armer, og da er det mer. Må ha din egen ting. Nei. Rajaquin. Ja, vel, Lingus. Da er vi egentlig ferdig her. Nå går vi hjem. Eller, ut. Søving. Skal vi ta et spesielle? Må jo få poeng. Åja, og litt tilbast da. Og eksploring og finne den portalen eller... Ja, det skal være vapen. Det skal være klitt. Okay. Jeg vet ikke hvordan det fungerer. Det er portalene, det vet du. Det simulerer oss når vi snakker med han der og der. Jo, men ja. Jeg har ikke fått det til å funke helt, liksom. Jeg har fått det til å funke. Har du fått det til å funke, du? Single. Kom igjen. Hva er det feil for deg? Du er det sjøen som er sant. Gjør du andre på deg. Achievement. Jeg er kjellkjøk. Jeg er kind, jeg. Selv om jeg ikke ser så kind ut. Men jeg snakker jo ikke heller, da. Er det bare en server, eller? Nei, nå er det meg igjen. Ja. Når det er en som ikke vil det. Så jeg må være litt... Jeg er uskablet. En som ikke vil det, jeg skjønner ikke. Nå må krangle meg litt. Krangle litt. Hvis du krangler meg selv. Nei, meg og Glenn står og krangler, kan vi skrive. Glenn vil stjela perler, men jeg vil hive det ut i. Ok. Så nå er det... Så
sånne saks, papir, stein, ting. Det er alt døpt. Ser du jo det, Inga? Nei. Nei, ok. Må bare vente du da. Deng! Yes. Det er fordi dere gikk først frem da, kanskje? Enda. Haha. Hva er han? Fuck. Fuck, jeg med. Hva er det? Nei, jeg visste ikke om du tar det. Åh, han vinner jo du. Nei. Åh, oh, nei, vent du. Så du skal stjæle du, altså? Jeg kan ikke gjøre det samme. Hold on. Jeg skal bli penger med han. Se, jeg viser. Har du rusepekker da, eller? Ja. Du sa det. It's, okay. It's been quiet ever since you snagged it. Du får ta det selv. Nei, herregud, du får ta det. Du har ikke ansvar for det der galskapen, dyreplageriet. Det er ikke det, man. Dyreplageriet, du må ta det. skal du ha en minimap, eller? Er det noe sånn... Hva kan du gjøre? Masse greier. Hvordan jeg zoomer inn og ut, og det er glatt å løpe en skole. Ja. Ja. Ja, der får man opp kart, ja. Ok. Eller M, det går det jo. Ok. Ja, nå har jeg gått litt langt vekk, jeg venner. Jeg er oppe til deg, det er to gjerninger, jeg. Er du det? Jeg ser det ikke. Der er du. Jeg må ta inn telefonen, jeg. Ja, vel. Ok. Hvilken telefon skal du ta deg? Nokia, what is it? Never go to hell, does it? Yeah, that's very good. Vi kjører...